Timon og Isak. Ja, leker dere. Dere lager så artige lyder i sted. Raselyder som jeg ønsker å få med her. Nå får jeg fortsette. Nå blir dere sikkert forstyrret. Lale, hva du gjør bakom der? Lale? Hei, gutten. Timon. Skjønningen. Er du der? Hei, Lale, kom. Ja, flink jente. Der var du. Ja. Ja. Kom her. Jeg skal ta ledningen. Isak, ikke røre på ledningen der borte. Farlig, farlig.